Hva skal vi si om Peder Furubotn? Ja, det første jeg ville si om han, det var at han var ekstrem. Men det å være ekstrem betyr ikke nødvendigvis noe negativt. I en krigssituasjon så skal det ekstreme mennesketyper til for å kunne håndtere den ekstreme situasjonen som der oppstår. Sånn at hans egenskaper, som kanskje ikke hadde kommet så godt til sitt rett i en vanlig sivilisert sammenheng, de kom jo da virkelig til sin rett i krigssituasjonen. Hvor han da gjør det utrolige at han utfordrer Gestapo. Kaster handsken til Gestapo, og da vet du hva du får etter deg. Og det å kunne bygge opp en motstandsorganisasjon som kan ha hatt opp til 10.000 mennesker i sitt arbeid med ulike apparater, stort flyktningeapparat. 8.000 mennesker kan ha vært berget av dem over til Sverige. Landets største illegale avisnettverk, stort sabotasjeapparat som tok knekken på en del krigsviktige mål. Det må man jo si er imponerende. Og dertil så må man også presisere at Furubotn var ingen trojansk hest under krigen for Sovjetunionen. Han var ingen lakai for en fremmed makt. Han hadde absolutt lagt ned sitt våpen for kongen og regjeringen og tjente det norske demokratiet. Det oppfattet vel ikke akkurat regjeringen i London? Nei, der var det mye rivalisering frem og tilbake, men det var et nyansert bilde, det skal man huske på, sånn at avisnettverket til Furubotn mottok jo støtte fra regjeringen og Milorg, fordi de anså deg til å være et veldig viktig bolverk mot nazifiseringen av folk i Norge. Og flyktningeapparatet fikk også offentlig støtte, så det er ikke et svart-hvitt bilde, men det er også slik at det var en voldsom rivalisering tidvis, med mye mistenkeliggjøring og skittkasting og alt det som hører der til, og at det også finnes skriv hvor det sitter folk på militærkontoret borti nå i London som sier at vi får nå håpe at Gestapo har tatt knekken på disse her. Det er også fakta, men det var jo ingen offisiell politikk i grunnen, men at det var sterke motsetninger etter hvert som krigen utviklet seg, det var det. Og det var det jo mange grunner til som man kan komme inn på etter hvert hvis du vil. For oss som har vokst opp med historien av Aust i fjellet, den 14. juni 44, ordren blir underskrevet, den ene ordren blir i hvert fall underskrevet den 13. juni i Oslo, og Norges historiens aller største landoperasjon skjer her i Valdres. Etnedal, skrivelegere, tappkjenderen, Ravalen, altså Etnedal, Nord-Aurdal og Østre Slidre er alle virkelig invadert. Kan du fortelle om det? Det var jo voldsomt, for man må jo huske på at her dundret det opp Wehrmacht-tropper, og Wehrmacht var jo ikke hvem som helst. De hadde jo okkupert store deler av Europa og nedslått flere lands nasjonalherrer, sånn at hva Wallers der ble utsatt for var jo ganske utrolig. Og ikke bare Wehrmacht-divisjoner, men også Gestapo, og det er alle deres agenter og statspolitiet. Herjet jo bygdene oppi her for å få tak i disse her. Og det var jo flere folk i Valdres som ble utsatt for ganske grov tortur og arrestasjon og fengsling, og som et resultat av at de hadde bistått den kommunistledede motstandsbevegelsen, så det kostet. I morgen kveld så skal du holde foredraget ditt her på Valdres Folkemuseum om boka di, og det kommer nok til for mange spørsmål, men et som fascinerer meg litt i hvert fall, det er hvordan den detaljrikdommen i den ordren som ble gitt, altså vi må huske på at dette er Norges historie, den største landoperasjon, den største sjøoperasjon, den som var slaget ved Mjørn i 1016, men det er en annen sak, det var noen tusen mann der. Men hvordan klarte de å ha sånn detaljrikdom om objektene sine? Hvordan var det mulig? Altså, dette er tysk grundighet på sitt beste. Her var man godt vitenskapelig til verk. Så dette var en operasjon som var planlagt sentralt av Gestapo i over lang tid. De hadde brukt mye etterretningsarbeid oppi her. De hadde tatt flere folk og nærmest pint dem til døde for å få ut informasjon.
De hadde detaljerte kart, de hadde detaljhenvisninger om det meste. Så dette var jo nesten som en invasjon av Valdres. Det var som Valdres ble okkupert av en militær makt nærmest. Det var voldsomt, det var brutalt, og det døde masse mennesker. Et menneskeliv som gikk tapt. Det gikk busser til festningen i Oslo, og Kyrre Grepsis bok, eller sitt brev, Kjære mor, det tilgjengelig. Og dere andre som vil vite mer om dette, kjøp boka, eller kom på Valdres Folkemuseum i morgen kveld. Takk for boka du har skrevet, og lykke til. Takk for intervjuet.